Og da har jeg tenkt å overlate ordet til noen som har ønsket dette velkommen, og både tjener penger på det og til å ha blitt skrevet opp inn i kanvistånden for å be Torry Pedersen om å gi noen refleksjoner om hva skyldstedt og VG har slags erfaringer de har gjort seg ikke. Ja, jeg må da ta utgangspunkt i den verden jeg opptatt av til daglig. Det nemlig VG-nett. Og det som riktig for VG-nett nødvendigvis ikke riktig for resten av norsk avisflora, for eksempel. Mitt utgangspunkt at vi Norges største nettsted. Vi antagelig ut fra et tradisjonelt mediehus det relativt sett største nettstedet i verden. Hvis du ser det i forhold til folketall og den økonomien vi genererer. Så det mitt perspektiv. Og jeg tror at en av grunnene til at vi det, at vi organisert i et eget selskap, som har sittet i en egen etasje, som adskilt fra papiravisen. Jeg har en mann, en av mine beste menn, stort sett på heltid nå, som jeg sender jorda rundt for å skrive rapporter til meg om integrated newsrooms. For jeg tror at de som gjør det riktig, kommer til å finne denne kampen. Og det utrolig komplisert. Alle snakker om at nå må vi slå dette sammen. Man begynte på internett med å legge papirartikler ut på nettet. Det var ikke spesielt nyvinnende. Veldig mange aviser driver med det ennå, så fikk vi egne nettredaksjoner, og det ble bedre. Og nå det kanskje en sånn at vi må gjøre dette sammen. Men jeg tror det å gjøre det riktig vil bli helt essensielt. Og et av mine favorittnettsteder i verden BBC. Jeg har snakket med han PFIT Torften, som leder dem, og han sier at deres trafikk- og innholdssuksess bygger på at de startet opp isolert fra TV og radio. Med jakter det samme som vi har gjort, og dermed har hatt fullt fokus på nett. Nå vil BBC integrere TV og radio mye tettere mot nettet. Bill Clifton sier at han mildest talt ikke begeistret for integrasjonsplanene. Han redd for at det mistes fokus på å produsere godt nettinnhold og meget kritisk overfor den nye organisasjonen med sentrale mediedirigenter som dirigerer innhold ut til de enkelte plattformer. Ifølge PFIT Clifton risikerer BBC på nett å tape tempo på oppdateringen fordi nå koordineres sentralt, altså at TV kommer til, og TV og radio kommer til å vinne den kampen, sier et av de som jeg mener en av de bedre nettstedene i verden. Men så det jo slik da at jeg tror det rett i mye av din analyse, så det gjelder bare å finne rette mixen på dette. Og det som skjer i VG at vi vokser så mye på nett at vi har ikke plass til å sitte i en egen etasje lenger. Så for å få et sted å sitte så må vi flytte i samme etasje som deler av papirredaksjonen sitter. Men det har vært helt veto fra min side at det skal være totalt adskilte desker mellom nett og papir. For det som viktig å være internett det har fundamentalt sett så det to karakteristikker. Det altså raskere enn radio og TV. Det det ene. Altså vi har fått et medium som raskere enn radio og TV. Og det dypere og bredere enn avis og magasin. Så det alt handler om å klare å utnytte hurtigheten med dybden og bredden samtidig. Og det kan sies mye vakkert om norske journalister, men de har ikke brukt for mye tid på å sette seg inn i hva internett i de senere år. Og det jeg redd for det kommer til å bli store kulturelle utfordringer med de unge menneskene som har brukt mye tid på å forstå dette paradigmet med hurtighet og dybde, mot de som drevet av en deadline-kultur, de skulle rekke en deadline en gang om dagen for avis. For TV har det stort sett vært å rekke en synkron nyhetssending klokken 19. Hele poenget med internett at vi kan oppdatere oss asynkront, akkurat når det passer meg. Heldigvis så har NRK vært opptatt av å holde på tittarene sine på klokka 19 på TV frem til nå. De har gitt oss et mulighetsrom med levende bilder, som vi ikke hadde fått hvis vi hadde skjønt internett bedre og agert ut fra det. Så jeg takknemlig for NRK for det. Jeg tror de har et kjempepotensial, det skal jeg si. Altså, de har vanvittig mye bra potensial i NRK, men de har ikke klart å elevere det på nettets premisser, i hvert fall frem til nå.
Nå har de laget verdens beste værmelding, så det på yr, så det, altså, at vi kommer til å gjøre mye bra, det tror jeg. Men altså, det viktig å forstå disse mekanismene. Og så bare en ting til til slutt. I din analyse her, så du for internasjonalt orientert når det gjelder dette med søkemotorer. 85% av trafikken til vegene kommer gjennom førstesiden. Hvis vi ser på Skipsteds aviser, for eksempel i Spania og Frankrike, så kommer 70% gjennom Google. Det gir altså en totalt annerledes måte å kommunisere på. Og grunnen til at VG-nett har verdens styggeste nettside, og lengste. Og alle designer og alle såkalte eksperter sier at det idioti. Og jeg elsker de debattene, for trafikktallene bare går opp dag for dag for dag for dag. Og det bare knuser de andre, mer og mer, år for år. Og grunnen til det hvorfor. Hva er det som det fantastiske med en avis? Det lar deg oppdage det du ikke trodde du var interessert i. Avis altså verdens beste browser. Du blir fort igjennom en avis, og så oppdager du noe. Men det var interessant, det visste jeg ikke. Derfor VG-nes første side så langt, for du skal få lov til å oppdage noe du trodde du ikke var interessert i. Mens de andre søkorienterte i sin presentasjon. Og da har du en predefinert interesse. Og det har ikke folk i hverdagen når de skal la seg oppdatere i et hurtig nyhetsbilde, som den businessen jeg driver da. Det viktig å understreke, det den businessen jeg driver, det å levere nyheter og la folk bli forarget, opplyst, hva det måtte være. Derfor det så lang. Derfor det slik at hvert eneste synsbilde har maksimal spredning i sitt stoffkategorier. Mens du leser en avis, så alt kulturstoff etter hverandre, og alt sporten etter hverandre. Vi tror veldig på at folk spiser frossenpizza og drikker champagne. For det nemlig sånn folk har blitt. Når jeg ikke har tid til å lave mat til ungene, så kjøper jeg pizza grandiosa, men jeg drikker pina det champagne i godt selskap med anledning til det. Altså, jeg leser gjerne en artikkel av Erik Newt, men jeg lurer på hvordan går det med Britney Spears. Og hvis jeg får det innenfor samme bilde på hver eneste greie nedover, Kenya, Britney Spears, damehåndball, whatever altså, da fanger jeg interessen til flest mulig ganger. Derfor vi mer lest, derfor vi størst. Derfor har vi en helt annen trafikk enn noen andre. Men hvordan vi skal integrere dette i fremtiden 100 millioner kroner spørsmålet. Så jeg hører gjerne på råd på det.